UnoX har jo over lengre tid vært en tett samarbeidspartner med MOT. Og det gjør vi jo fordi vi ønsker å være tydelige på at det er noe veldig sterkt i holdninger og verdier. Og det bygger en robusthet i oss som vi tror er veldig bra for både enkeltindividet og kollektivet. Jeg kan til og med, tror jeg, trumfe et sett med regler skrevet på et ark hengt opp på en vegg. Hvis vi klarer å jobbe veldig langsiktig. Og vi håper jo å bidra til litt inspirasjon og litt drømmer for alle som følger oss på veien.